I morgen alt mørkt. Brages historie. Det Geir Morstad som leser. Kapittel 1. Det rart med disse små tingene. Du aner ikke hvor stor pris du setter på dem før det for sent. Jeg vet hva jeg snakker om. Først nå som alt borte, savner jeg det. De mest dustete ting, som smaken av pizza og iskald cola, lyden av musikk, å være på nettet, fredagskveld med familien foran TV-en. Jeg savner sykkelen min, en varm dusj, dopapir, til og med skolen, og sånne greier som å komme hjem og ha huset for seg selv, slenge seg ned på sofaen, surfe, sove, bare nyte det å gjøre ingenting.